Er du klar for en forandring? Hva med å bli kvitt de ekstra kiloene? Og hva sier du til å få en flat, veltrent mage, smalere midje og endelig kunne ta på deg favorittbuksene dine uten å holde inn magen? Nå finnes det en ny banebryten måte å ta sit-ups på, med Perfect Sit-Up. Det som er spesielt med Perfect Sit-Up er at den kombinerer to av de absolutt beste øvelsene for magemuskler. En sit-up-bevegelse for å trekke sammen de øvre magemusklene, og et benløft for de nedre magemusklene. Akkurat denne kombinasjonen gir både raskere og bedre resultater enn tradisjonelle sit-ups, som ofte er ubekvemme og vanskelig å gjennomføre på en effektiv måte. Ved hjelp av Perfect Sit-Up kan du endelig ta sit-ups som gir resultater. Du ligger bekvemt og kommer umiddelbart i riktig stilling for at de øvre og de nedre magemusklene skal få maksimal trening. Perfect Sit-Up gir deg riktig stilling og motstand, og i kombinasjon med benstøtten aktiveres alle magemusklene dine. De skrå bukmusklene, de øvre og til og med de nedre magemusklene som du ellers kan være vanskelig å nå. Studier viser at sit-ups med Perfect Sit-Up gir betydelig bedre resultater enn vanlige sit-ups når det gjelder å trene de øvre og nedre magemusklene. Når du trener opp musklene rundt midjen og magen, får du en bedre holdning og en slankere silhuett, og buksa vil sitte som støpt. Perfect Sit-Up er det beste treningsapparatet du kan tenke deg. Dels støtter det hode og nakke, slik at du unngår å skade deg, og dessuten hører du en tydelig klikklyd når du tar sit-ups på rett måte. Dermed trenger du aldri å være bekymret for at du gjør det på feil måte. Du kan trygt trene akkurat så mye du vil og orker. Ryggen beskyttes av en dobbelt vattert skumplate for ekstra komfort, og til forskjell fra vanlige sit-ups får du også trent bena når du bruker Perfect Sit-Up. Føttene fester du i reimene på benstøtten, og dermed blir hver sit-up med Perfect Sit-Up dobbelt så effektiv som vanlige sit-ups. Hvis du vil begynne litt lettere, er Perfect Sit-Up perfekt. Bare plasser den i en stol og ta sit-ups sittende. Så er det ikke lenge igjen før du får den pene, velformede kroppen du drømmer om. Det skal være praktisk og enkelt å trene hjemme. Derfor er Perfect Sit-Up utstyrt med en krok som gjør det lett å henge den bort når du ikke bruker den. Endelig er det både enkelt og morsomt å trene magemusklene. Du vil bli forbauset over hvor raskt du oppnår resultatet med Perfect Sit-Up. En velformet midje og en flat, veltrent mage kan bli til virkelighet etter bare noen uker med Perfect Sit-Up. Så hvorfor plage seg selv med virkningsløse, tradisjonelle sit-ups når man kan få maksimal trening på halvparten av tiden med Perfect Sit-Up? Et abonnement på treningsstudio koster tusenvis av kroner, så hvorfor gå dit? Sats i stedet på en treningsform som er morsom, enkel og gir ordentlig gode resultater.